Alt rundt oss er jo design, i mer eller mindre grad. Og det som er fint med en studie er at du kan jobbe med nøyaktig de type produktene du er interessert i selv. Nøkkelen for meg det er tegnebrettet. Det er der det starter. Alt starter med de enkle skissene. Det er veldig annet å ha en idé i hodet, og det å ha den faktisk visualisert på papiret. God produktdesign er på en måte noe som utfordrer litt det daglige, og er litt annerledes, byr på nye egenskaper, men at det ikke går utover funksjonaliteten. Vi lærer det å designe helt fra skissestadiet til ferdige 3D-modeller. Vi har tilgang til en 3D-print-lab som vi bruker veldig mye. Og labben er jo delt opp i flere forskjellige deler, på 3D-printing-området, og så er det forskjellige produksjonsmaskiner. Og der kan du komme når som helst og bare begynne å sage og sette sammen. Så vet jeg at de har stort samarbeid med Rødfossfabrikken. Så det er utrolig gøy at vi har muligheten til å reise dit iblant, og se hvordan de gjør det, og snakke med de som jobber der. Da. På studiet her så er det stor fokus på at ting skal realiseres på ekte. Så her vil du lære om alle de ulike verktøyene som du vil trenge på veien, for å realisere et produkt på ekte. Det er liksom noe du har hatt i hodet, og så plutselig ser du det fysisk på bordet. Jeg synes vi har fått et utrolig bra klassemiljø på ganske kort tid. Vi blir jo på en måte en gjeng, da. Alt du lager i det studiet her, det skal ha en eller annen funksjon i det virkelige liv. For eksempel å utvikle en elektrisk rullestol. Å få realisert det i produksjonen i dag hadde vært en drøm, da.